Hallo, hallo YouTube, og velkommen til Ludvig spiller Block Party. Gamen skal starte nå hvert øyeblikk, så vi er vel klare vi. Jeg skal prøve å vinne, jeg skal prøve å vinne. Jeg tror jeg bare har vunnet en runde av Block Party før. Jeg ikke helt sikker på om jeg har vunnet noe mer, altså. Jeg egentlig litt usikker på om jeg har vunnet noen gang også. Jo, jeg tror faktisk jeg har vunnet en gang. En gang i hele mitt liv. Selv om jeg har spilt det litt. Ikke sånn super mye, sikkert. Men jeg har spilt det litt også, så jeg burde egentlig ha vunnet mer. Kanskje rett og slett ikke er gamet for meg. Det kan godt hende. Oi, den her så veldig lett ut. Den her skal jeg ikke dø på. Brun, det sånn vanlig her, ja. Taktikken er rett og slett å høyreklikke, altså. Dere høyreklikker og ser. Oi, det er lik blokk som den, ja. Ok. For det er mange blokker som ser ganske like ut. Det er den. Ha det bra. Ja, rakk det akkurat. Det var en som døde, da. Så det var bra at jeg sa ha det bra. Ellers hadde han blitt veldig lei seg ut under han datt. Der. Åh. Jeg klarte det faktisk. Jeg trodde jeg skulle dø. Jeg bare åh. Nei, nå dør jeg. Nå dør jeg. Men jeg gjorde ikke det. Den her dør vel ingen på, håper jeg. Jo, da det var faktisk noen som døde. Den var ganske lett. Den var jo overalt, den brunfargen. Purple, den er der. Helt ute i kanten. Ingen døde, shit. Her har vi mesterdanserne, vet du, de 7 mesterdanserne. Oi, rød, jeg står på den. Passer perfekt. Ingen døde, nei. Det er greit. Det er helt greit. White, det er vel den, ja. Jeg står her, så jeg er 100% sikker. What? Så dere det der også? Det gikk en person der nede. Åh, det begynner å gå så fort på slutten her nå. Og så kommer den runden. Runde nummer 11. Da alle dør. Åh, jeg sto på han. Han døde. Og en til døde. Nå er det topp 5 danserne som er igjen. Og det er vi som er... hva skal jeg si? The Master Dancers. Ha det bra. Ha det bra. Ok, da er det 3 igjen. Shit, jeg kan faktisk vinne dette her. Eller, jeg gjør nok ikke det da, men... ja! Åh, jeg trodde jeg skulle dø. De to der ser ganske gode ut, faktisk. Har jeg en sjanse på de, ja? Få håpe det. Få håpe det, rett og slett. Det er veldig vanskelig. Shit, hvit. Ok. Hvorfor sprengte det der? Åh, det er meg mot det til. Ja, der døde vi. Men ikke hun da. Hun vant, det er greit. Men jeg ser dere i neste runde, folkens. Da starter neste runde, folkens. Er dere klare? Det er i hvert fall jeg. Så vi får se hvordan det går. Jeg vant jo nesten den forrige runde da. Jeg synes jeg var ganske flink her da. Men det gikk jo ikke, det gikk ikke helt. Jeg kjempet mot en som var ganske god. Hvor er du? Det er deg. Da står her vi da, så overlever vi sikkert. Ja, det her var jo folk som døde. Det er helt supert. For hver som dør, så har jeg større sjanse for å vinne, ja. Folk bare høyreklikker som bare, faen, dette er sånn. Spam! Og jeg kan lage bry. Neida, jeg tror ikke jeg tar sjanse på den. Det er ikke så lurt. Det er denne her. Bare står vi her og skiller den da. Åh, parkour. Oi. Jeg rakk ikke å parkourere gjennom bare frøs med luft, da. Død! Ingen døde. Ok, greit. Bare lev, dere! Bare lev! Ikke at jeg bryr meg. Ikke at jeg bryr meg. Jeg vinner uansett, jeg. Yay! Hopp! Nei, jeg rakk ikke å hoppe. Brune her! Dø, folkens. Ingen som dør. Er det ingen som har lyst til å dø i dag, eller? Kjedelig dere er. Ok, lyseblå her. Jeg tror jeg har fått en ny strategi. Det fungerer sikkert ganske dårlig, men det er å stå helt ytterst her og se når det kommer en blokk, for jeg kan bare løpe bort den. Kanskje det fungerer? Nei, jeg tviler faktisk. Du får så liten tid på deg på slutten der, vet du. Ha, den rakk jeg jo fint.
Han var faktisk en som døde her. Det skjønner jeg ikke. Den var jo så spiral rundt hele. Oh, har redda meg! Er det et eller annet her redda meg? Å, oh, shit, det var nære. Ja, hadde... Dette har vært to runder med Block Party, folkens. Husk å trykke liker hvis du vil se mer sånn Block Party. Så snakkes vi i neste episode, selvfølgelig. Ha det bra!